for tydelig. Well, yeah, I was ginger too for a while. I'm too fucking fat to die! Se på den gjengen her da. Bundy Bean. Hei, bloggen! Welcome to my crib. He shits a lot. Come on, what the fuck? Vi er nettopp ferdig med første konsert på Schous Plass. Og det gikk jo sånn, så som så. Nei, det gikk ganske bra. Det er noe av det dårligere vi har spilt. Men det var fortsatt ikke dårlig. Vi har et bra bunnivå, liksom. Greit det. Ja. Nå følger han Jonas til trikken her, for han fant nettopp ut at han skal bo en plass som er en og en halv time unna. Nei, det er å gå da. Nei. Ja, det var 50 minutter. Ja, greit. 50 minutter kollektiv overdrivet. Men, kjenner du rett, så kommer du til å omkomme. Jeg kjente å bli knivstukket, men det går helt fint. Rockstar, over ut. Vi ses ikke igjen. Jeg stemmer. Ser film og så legger oss. Dette her er alt for tydelig part 2. Erik. Sengen er jævlig ukomfortabel. En mi seng ukomfortabel. Nå skal vi til Våler i Soler, eller Soler i Våler. Jeg vet ikke helt hva det heter. Jeg lever han! Vi må spille konsert i 3x45 minutter, så det blir gøy. Vi må bare hvile litt. Ja, jobber gruppe som bryr da, og så liker du sushi. I have wide angle, dude. Skal vi plukke opp leiebil, og det, ja, det byr på litt problem. Vi skal da plukke opp og kan ikke gå veien. Look at my ugly Peugeot van, wow. Look at me, Nico! Du må ikke prate lenger. Jeg blir nervøs. Du kjører jo vekk fra Våler da. Ja, jo. Vi er fukt. Men nå er vi på stein. Hæ? Vi er på stein. Stein eller rei? Skal vi på riktig? Det ser jo ikke riktig ut i det hele. Du kjenner jo på veien at du... Har du holdt den hele tiden? Skriv! Jeg holder noe ved på den fucking speisen dette her, ja. Det er en jævla... Åh! Ok, ja. Men vi er på en privat vei langt ut i gang. Vi har ikke sett en bil på 30 minutter. Vi er livredd! Har masse kvite vans, det et veldig godt tegn. Det innlandet av alle som bor der i slag. Åh, ei fy! Dette tål ikke! Dette går! Nei! No! Kjør! Kjør! Silent Hill, here we go! Here we go, I guess! I'm too fucking fat to die! Jeg svetter som faen. Hvis det er en dame i kvit kjole, så bare kjører du på den bitchen! Wow! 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 Går det bra, folkens? Det er bare 1,2 kilometer til, så er det... Yay! Kan vi kjøle bomba inn? Ja! Ja, det gjør vi! Se for det her! Jeg skulle tenke det her! Okay.
Si fra hvis dere ser dagligvarme ditt da, folkens. The horsemen coming for more. This is the horsemen coming. Coming for more. This is the horsemen coming. Coming for more. Hvor fornøyd var du med Google Maps på denne turen? Veldig misfornøyd! Are you ready? Yes! Let's put a smile on my face! Status, veldig trøtt, veldig sliten, veldig lyst på Mac'en. Kjørte rundt i 2 timer for å levere tilbake utstyr. Nå skal jeg levere tilbake leiebilen, og den må vaskes innvendig og utvendig først. Så det er en mann da som får drittjobbene. Så er det en time tilbake med kollektivtransport, før det da er 1,5 time til Battle of the Bands. Veldig sliten i stemma, så this day is going to be great. Singing.